Thomas har fått beskjed om å møte opp I rulleski. Ser ut som du har lagt opp til en litt artig øvelse. Planen rulleski-bandy, da. Dette blir skills. Jeg spilt rulleski-bandy så å si hver dag når jeg var 13, 14 og 15 år. Johannes, her har du bommet fryktelig med øvelsen din. Så da kjører vi første mann til fem. Første mann til fem? Ja. Nei, men da starter vi bare, da. Men det en regel. Ja. Det viktig regel. Det du må score over midten. Ja, ok. Det ikke lov å skyte bak midten? Det ikke lov å skyte bak midten. Ok, greit. Da vi I gang, da. Herregud, da! Jeg har så lyst til å knuse noe. Hei! Nei! Yes! Riktig! Bra! Fy faen, altså! På stillingen 4-3 til Johannes blir det svært dramatisk når Petter jakter utligning. Bra! Jeg var ikke over I midten! Jo, jeg sto jo her! Spol tilbake! Nei, det må faktisk skje, for jeg var ikke over midten. Det var midten. Nei. Var jo klar på retningslinjene før start. Man må over midtbanen for å score mål. Se hvor langt dette målet nå. Nei, det retning. Vi tar med slow-mo. Han står jo på streken, han. Nei, han filmer her, han. Oi, han filmer her. Huset er der. Han filmer her. Jo. Konkurranseinstinktet slår inn for fullt. I hele 15 minutter ble Johannes og Petter stående og krangle om det var mål eller ikke. Da du utenfor streken. Nei, da det ingen. Der drar den igjen, kjører du. Jeg drar den igjen. Jo, se her. Jeg drar den ut. Og så ballen inn. Nei. Inn. Jo. Du gikk ikke borte, mann. Jeg tror ikke det var mål, altså. Nei. Det mål. Johannes har så mye regler. Sånn her var det ikke før når jeg spilt. Det sånn regelrytteropplegg. Et helt riktig annullert mål. Ok, greit. Da skal jeg starte med ballen, da. Ja, du skal få starte med ballen, vær så god. Målet blir til slutt annullert. Johannes har selvtilliten i orden. Og avgjør kampen til sin fordel. Jeg må hjemme. Her har jeg ikke tid til. Petter definitivt en dårlig taper. Og det gjør det ekstra artig å vinne.